Skunt! Mannen bak Braveheart, Apocalypto, Passion of the Christ! Mel Gibson's back, people! Help me get one more. Ok. Her sitter jeg støkk alene i Skånes studio, og jeg har vært på kino, eller pressevisning. Der har jeg sitt Hacksaw Ridge, som er Mel Gibson sitt aldri slite comeback. Dette er en krigsfilm som jeg har ventet på en god stund, selv om ikke krigsfilmer nødvendigvis er min sjanger. Ok, kort om filmen. Denne filmen handler om Desmond Doss. Det er en ung, litt sånn quirky ung gutt, spilt av Andrew Garfield, kjent fra The Amazing Spider-Man-serien. Han her, unge mannen her, han gjør som så mange andre etter hvert, han verver seg, og vi har selvfølgelig før det fått tid til en aldri sliten oppbygging til en kjærlighetshistorie. Men han skal inn i militæret, og han tror veldig på dette budet hvor du skal ikke drepe. Skuespillerprestasjonene i denne filmen her, da har du Andrew Garfield som Desmond Doss. Han gjør en overraskende god jobb, altså. Han gjør en kjempejobb, jeg tror på alt jeg ser, og han skal være litt dorky, og det er han i filmen. Men han skal også spille dypere enn som så, og jeg synes han nailer det. Jeg vil si nesten perfect cast, altså. Magisk. Eller så har du Hugo Weaving, kjent fra Matrix og Lord of the Rings. I Lord of the Rings er han vel alv, og så er han i Matrix er han der. Mr. Anderson. Anyway, jeg vil nesten påstå han kanskje spiller sin livsrolle her. Det er en birolle, han er liksom faren, Tom Doss. Og han gjør en helt utrolig jobb, synes jeg. Det var imponerende. Det ser ut som de har øvd inn små tics som man skal ha underveis til med. Følg litt med på det. Av alle ting på casting så har du også en gammel ringrev som heter Vince Vaughn, som er kjent som komiker fra blant annet Wedding Crashers. Utrolig festlige fyr. Han spiller en helt seriøs rolle i denne filmen her som en sergeant. Og jeg synes han nailer det, så han da er mye mer med Vince Vaughn enn hva han skal tro. Og skjermen altså har du sittet på komedier, og nå når han må spille mye mer alvorlig, så kommer skjermen litt i øynene, sånn, jeg har tro på Vince Vaughn, altså. Veldig bra. Utenom det, så er jevnt over skuespillprestasjonene kjempebra. Ok, litt mer om filmen her. Kompromissløse menn er lette å like, sa Mel Gibson i Braveheart, og det er nettopp det han Desmond Doss er. Han er kompromissløs i at han er mot vold. Han er mot alt som har med vold å gjøre, og han slår ikke folk igjen, han tar ikke imot våpen, han nekter å ta i dem, og det er utrolig fascinerende å se på, for det er så velspilt, og du tror som på det du ser, og det er en ganske absurd situasjon, altså du er med i hæren, og ikke tar i våpen. Jeg synes dette var utrolig fascinerende å se på. Denne filmen viser virkelig hvorfor krig er poengløst, og det er ikke noen vinnere, det er masse folk som dør, masse trist skjebner. Lemmer som ligger strødd alle veier. Det er en brutale film som Mel Gibson sier ofte, men han er full av passion og kjærlighet og sagt passion. Er det noe Mel Gibson gjør godt, så er det passion, altså. Han får det sånn ut av skjermen, og det er denne filmen full av. Dette kan kanskje kalles en feel-good-film, men det aller mest fascinerende med denne filmen, det er at dette her syke ting har skjedd. Det er helt vilt. Ok, vi må ha en konklusjon på dette. Denne filmen handler om en fantastisk fyr som gjør fantastiske ting, og filmen er lagt av en mann full av passion som absolutt er nødt til å lage mer filmer. Jeg liker ikke godt krigsfilmer egentlig, men jeg synes denne her er knakende sko. Jeg gir denne her en soleklar 8 av 10, mine damer og herrer. Eneste jeg kan syde litt over, at jeg synes filmen var litt lang etter militærtreningen, litt sånn i midten. Men dette her viser hvorfor Mel Gibson må ønskes hjertelig velkommen, selv om han har oppført seg som en asshole. Welcome home, Mr. Gibson! Da er det ikke noe mer å gjøre nå. Takk for i dag. Hiv opp noen tromler hvis dere likte anmeldelsen. Kommenter gjerne. Likte dere filmen? Har dere tro på filmen? Ja. Abonner, vær en venn. Takk for i dag. Hejdå. Would you like to know more? District 9 er videre til semifinalen.
Jeg er helt enig for meg. Har et mye, mye større plott og karakterregister enn hva Apollo 13 har. Det er det bare for seg. Jeg tar med de fremtidsvisjonene de hadde før. Det skulle alt bli punk.